Kom an. Ikke hva er dere her for noe? Hva er dere her for noe tull da? Ok, det var egentlig litt sykt egentlig. Morsan! Et kamera! Riktig god takk alle som ønsker deg varmt hjertelig velkommen til en ny episode med Forza Horizon 5. Mitt navn er Fredrik L. Norvin, og det er som alltid utrolig hyggelig å se deg. Jeg har på mine anti-blålysbriller fra Okkult i videoen her, og de bidrar til at jeg ikke får vondt i øynene, får ikke irriterte øyene, ikke hodepinne, men klarer å fokusere og forhåpentligvis altså game litt bedre. Vi sier i alle fall det for at jeg føler i alle fall at jeg klarer å fokusere enda bedre enn jeg har på programmet her. Så du får ta oss og legge en stor tommel opp på videoen her. Du får ta oss og gjøre det med en eneste gang. Gå også under videoen og følg meg på Instagram og Snapchat. Du finner linka til absolutt alt. Husk også å joine diskusjonen min. Og så finner du også link til den brillen her. Så da har vi hoppet inn i bilen, og det er selvfølgelig en Ford GT 2017 versjon som står for turgangen her. Og det her er seriøst en av de bilene som jeg liker aller best med å kjøre med i Forza til per dags dato. Rett og slett for den sitter utrolig, utrolig godt på veien. Altså, jeg er stor fan av Ford Mustang, spesielt den Shelbyen som jeg hadde i forrige video. Men fy flate, den slår virkelig ikke GT'en her også. Den gjør virkelig ikke det når det kjemper på hvordan den sitter på veien. Altså, det er helt vilt på hvor bra den sitter. Og jeg stortrives med å kjøre den bilen her, altså virkelig. Og motoren, selvfølgelig, helt sinnssyk. Den gir som bare det. Lyden, grom som bare det. Åh, fy flate, jeg digger virkelig bildet her. Oi, wow, hva som stod der? Oi, ok, filmen pågår, da. Jeg selvfølgelig har strålangrører. Ok, i svarteste, nå var jeg usikker på hva i svarteste det var. Men i alle fall, fett. Det jeg tenker vi skal ta også gjøre i dag er basically å gjøre noe som jeg overhodet ikke er god på. Og dere vet, folkens, for noen som har sett mine videoer, så vet dere at jeg hater cross-country og alt det greiene her som ikke foregår på asfalt. Og fy flate, det gjør meg seriøst irritert. Det er to ting som er irritert, og det er FIFA og bilspill generelt egentlig når jeg ikke får viljen min, når det ikke går i veien min for at jeg er så elendig i det. Og så kjører jeg forbi meg! Hæ? Så det vi skal da også gjøre i dag, vi skal basically ta oss og delta i et cross-country løp, og det tror jeg kan bli veldig, veldig, veldig spennende. Altså, seriøst, det tror jeg kan bli så sinnssykt spennende. Vi tar på å kjøre her, vi. Gjør sånn, vi. Gidde ikke på fjellet veien. Nei, orker ikke å skape synga. Vi kjører bare på. Altså, selvfølgelig må vi inn i et tre. Selvfølgelig må vi inn i et jævla tre. Dere får banga spillet her. Det er bedre meg enn denne tre dere spiller her. Så har jeg plukket ut et løp som forhåpentligvis er ganske morsomt. Las Granjas Cross Country. Og vi får se da på hvordan dette kommer til å gå seg til. For jeg er i hvert fall veldig, veldig, veldig spent på dette her. Altså, det er litt fett når du kjører litt rundt omkring. Men ellers så... jeg kan ikke si at den er god. Altså, det kan ikke jeg ta og se i det hele tatt. Er det artig? Det spørs om jeg er på første plass eller ikke. Vi får se på hvordan det er sånn det går, folkens. Så jeg har oppdrett en frekk liten Subaru, og den er veldig, veldig morsomt å kjøre. Jeg digger å bruke den på cross country. Som sagt, jeg er ikke så veldig god. Nå er det faktisk regn også, og det kan bli faktisk veldig spennende. Jeg gleder meg. Vi får se. Men i alle fall, jeg har oppdrett en frekk liten Subaru. Den er ganske artig å kjøre med, spesielt til cross country. Så får vi bare ta oss og se på hvordan det her kommer til å gå og satt i her. Om jeg i alle fall har et eller annet som jeg kan ta som bidrar med. Det vet jeg sannelig ikke, men vi får se. Regn og greier, og ja, så skal jeg se cross country. Det kan være at jeg rager noe veldig vanvittig videoen her, men vi får se. Vi får noe skjer nå. Sitt nå i alle fall greit i alle fall, men det er ganske jeg får ta offroad tires på. Så er det selvfølgelig veien her, vet du. Hvorfor alle har valgt dette racet her? Altså, jeg hater seriøst det... Oi, vi skal inn her da. Det som er greia med cross country, vet du, at den bare plutselig går out of the country. Skulle du se at det bare driter i asfalten og bare sånn, jeg vil bare kjøre på og kjøre offroad. Hva var det jeg skulle si nå? Nå glemte jeg hva jeg skulle si. Jeg glemte hva jeg skulle si. Nei, vi får da få se om jeg rager i denne videoen da. Det er ikke fullt bra at jeg gjør det. Men jeg skal prøve å holde meg cool. Jeg skal prøve å beholde roen, men jeg kan ikke la noe som helst, for det kan være jeg klikker i vinklet her. Og kom igjen nå, herregud, nå skal liksom Petter Solberg være en god representant for Subaru her nå. Nå skal jeg bette meg ta og vinne den driten her. Kan dere flytte seg, dere forbanna. Ja, perkele, ja, perdele, spredele, kurva. Nei! Kom igjen nå. Gi klappen på nå. Gi litt på nå. Gi litt på. Kom igjen. Skifte gir i hvert fall, og så tar vi, woo! Skal vi se, kanskje vi skal holde oss på banen, Fredrik, ja? Kanskje vi skal holde oss til banen? Det kan gå veldig lurt, ja. Det var voldsomt, og nå har jeg ikke sjans å ta igjen denne drittungen på starten her, ass. Jeg har ikke sjans hvis jeg kan double tire sånn her. Skal vi se, det her går ikke, vet du. Det går ikke. Oi, du vil ikke heller skanse den, nei. Alright, vil jeg ikke legge en brei? Hashtag legge en brei, folkens. Det skjedde jo ikke.
72, klarer jeg da? Har jeg muligheten liksom? Har jeg muligheten? Hva faen er det her for noe? Solcellepaneler? Jævla Mexikos. Åh, kom igjen, hvis jeg klarte den her, Åh, kom igjen, ja, det blir bedre. Don't let me down! Kom igjen nå, don't let me down! Nei. Hvorfor kjører han det så fort da? Hvorfor kjører han det der drittungen han så fort? Don't let me down. Hva gjør de? De let me down. Nei, forbannet, altså. Kommer jeg bedre av andre plass også. Kommer jeg bedre av andre plass der jeg løper her, og fy flate. Nå skal jeg se inn en formell klage til Petter Solberg. Hæ? God representant for Subaru. Det er bedre med en gyrt bil her, vet du. Men artig, det er faktisk artig. Det var ganske artig. Han er sikkert, ja, se her da, selvfølgelig. Han har en Subaru som er sikkert mye mer råere enn min. Selvfølgelig så har han en Subaru som er råere enn min Subaru, hæ? Men det er i alle fall en ting som bare skal ha det, og så er det at motorlyden her er jo seriøst helt vild. Altså, den er seriøst, den er grom også, den er like grom som for GT min som jeg kjørte i sted. Altså, den er helt sinnssyk. Ja, men kan jo bedre meg, kan jo være så snill og ta og så svinger deg, please. Jævla trailer, en annen verden. Må jeg kjøre offroad her, eller? Eller kan jeg holde meg til asfalten her? Kan jeg holde meg til asfalten, eller må jeg kjøre offroad? Gjør på free roaming også, vet du. Neida, men det er seriøst, det er det artigste bil her. Jeg liker bil her veldig godt. Hvorfor jeg ikke er vant til løpet der, er for at jeg åpenbart er dårlig. Selvfølgelig er jeg det. Jeg er elendig på cross country. Men i alle fall, det jeg tenkte å prøve nå er et annet et circuit. Og jeg er ikke så veldig glad i circuit heller. Jeg tror jeg får ta om du kjører rundt i ring i banen, og det er løypa, og du har løp, og du er veldig pakka. Nei, jeg misliker det så stort. Det er så kjedelig. Jeg liker heller om å ha litt lengde på det man kjører, i stedet for å kjøre rundt omkring og bli gæren av det, for det blir jeg så gæren av. Men det får du se i hvert fall. Der kom treet som endte på, ja. Selvfølgelig bare stoppe meg. Alright, folkens. Let's freaking go! Sweet. Jeg var veldig rast med han andre greier. Men jeg får se i hvert fall om jeg klikker på revyen her eller ikke. Det er... Jeg tror jeg har lyst til å klikke litt rann, ja. Jeg tror at jeg har litt godt av å få litt aggresjon etterpå, så jeg skal på trening etterpå. Men let's go, kom igjen nå. Kom igjen nå, fjerdeplass, det holder litt for meg. Prøv bare for å legge meg litt rann en brei. Prøv å bremse litt rann her nå. Prøv å være litt rann strategisk lur i alle fall. Prøv å komme litt lenger inn. Jævla høyballa og batter meg. Spønner de tatt inn i det her. Og så har jeg noe helt jævlig som kommer for meg her nå. Det går fint her i hvert fall, som skjer nå. En så stygg, skulle du si. En så stygg. Jeg skal ta igjen den der. Ok, målet mitt nå, jeg skal ta igjen den der. Åh, kom igjen, en jævla trailer. Kom igjen. Nei, hva er det her for noe? Hva er det her for noe tull, da? Ok, det var egentlig litt sykt, egentlig. Morsan! Hent kamera! Mye gir her også. Devene kommer jo å ha i hunder også, vet du. Vet du, det er et gire. Og så misser jeg checkpointet! Kan ikke bare... Gjør sånn at jeg kan svinge litt med bilen her. La meg sving. La meg sving med bil. La meg få sving med bilen. Uten at jeg så skremt igjen. Nei! En fjerdeplass, det holder litt. Glem det. Så hvis jeg i alle fall klarer å være litt mer strategisk, så tar jeg også å bremse litt mer egentlig, for jeg tror kanskje det feilen jeg gjør er at jeg gasser alt for mye, og skrenser alt for mye, og det er det som jeg tror på en måte er feilen jeg gjør nå, så prøver jeg å dytte den her, så jeg kan prøve å komme til første plass. Det er da, nydelig. For hvis jeg klarer å få veldig tid her nå, oi shit, beklager, nå jeg snakker meg bort! Pissbil! Åh, jeg kan ikke gjøre to ting samtidig, vet du! Bilspill og snakkingen, det går ikke, jeg må seriøst klare å fokusere på det spillet her. Altså, sånn seriøst liksom, jeg må fokusere mens jeg snakker. Kom igjen nå. Så jævlig tregt, vet du. Fy flate, og så batter meg, kjenner du støtter du, eller? Kom igjen nå, gi på nå. Men i hvert fall, jeg skal si, hvis jeg klarer å bremse litt mer, og klarer å være litt strategisk egentlig på hvordan jeg kjører her nå, ikke bare i klampen, i bånd, egentlig på absolutt alle svingene og det som er, så tror jeg nok jeg skal klare å komme enda fortere. Faen! Nå snakker! Skal jeg å kjøre bil igjen? Det går ikke. Jeg kan ikke gjøre det. Åh, begynne å lære. Altså, det å gjøre feil, det går fint. Men å gjøre det samme feil to ganger, det går ikke fint. Drit i det, sier jeg bare. Drit i det. Kom igjen nå. Opp i fart igjen. Lavere gir. Opp i fart. Kom igjen nå. Kjør på. De kommer til å være langt opp i revet på meg. Lære meg med de folkene her, så de må bare fokusere.
Hva må jeg gjøre for at du skal svinge? Hæ? Hva må jeg gjøre for at du skal svinge? Prøv å ta rull her nå, sånn, og så er det på. Kan jeg egentlig så ha Svensson der, kan jeg da? Det var greit, sier jeg da. Nå kommer jeg nå, gi på. Det er det siste løpet nå, Og så vet vi at dette er en jævla trailer, så vi må ta oss roe ned litt av den svingen her nå. For den bilen her vil jo selvfølgelig ikke svinge. Sånn. Nydelig. Nydelig. Der da. Nice. Kom igjen nå. Let's go. Let's freaking go. Der da. Nå er vi. Woo! Let's freaking go. Så jeg bare. Jeg har klart bedre med å komme av førsteplass selv. Hvem skulle jeg trodde her, folkens? Hæ? Hvem skulle virkelig ha trodd det? Det skulle hvertfall ikke i alle fall, jeg tror. Altså, det der var... Det var jo ikke vilt. Det var irriterende. Det var morsomt. Som sagt, det er morsomt. Så jeg vil si tusen takk for å stå på videoen her. Hvis du likte den sånn til gjerne lenge, så du tommel opp på videoen. Kommenter veldig, veldig gjerne ned i kommentarfeltet på hva du ønsker å se meg gjøre Forza Horizon 5. Og kommenter også på hva din favorittbil skal jeg ta ansvar til, og så kjører den i en episode også. Så får du jo en fantastisk dag. Finn deg videre. Finn deg på Instagram, finn deg på Snapchat. Linka under i beskrivelsen. Sjekk ut også Okkult. Linket dem er under i beskrivelsen også. Så snakkes vi veldig snart igjen. Ok, ha det godt.